Good morning, good morning. I say hello to you. Skal ikke du si hello tilbake? Og se det håret. Herregud. Jeg pyntet meg for dere. Det gjør ikke sant. Nå er det 5. juli, var det det vi kom frem til. Det er den siste hele dagen i Miami. Planen i dag er stranda. Hele dagen sikkert, jeg vet ikke. Ikke noe annet, egentlig. Og så må vi sikkert pakke om litt kofferter i kveld. Jeg vet ikke om jeg ser det på den. Det ser ikke bra ut det. Nei. Så hvis det blir noe særlig videoer i dag, så er det sikkert fra stranda. Signe, hva gjør du? Jeg tror ikke det blir noe. Vi skal på stranda og få litt farge på de bleike kroppisene der. Prøvde i går også, men... Så deilig. Prøv å legge en lille private. Prøv. Yes. Nå skal vi kose vars. Hopper du rett i det, eller? Vi har vært i sola i sånn 4 timer eller noe, kanskje 4,5. Og sitter og vurderer om vi må ha en pause. Men vannet er deilig og sola er steikende varm. Da har vi trekt oss litt tilbake på hotellet. Varmen ble litt i overkant intens. Håper jeg har fått litt farge, selv om jeg ikke kan se det. Airconditioner på, og vi chiller litt. Med vår flaks så kommer sikkert de som skal rydde rommet også nå. Og vi har en liten pause. Yeah. Vi droppet stranda på hodet for å stikke på butikken. Det er essensielt å skaffe litt mer solkrem og sånne ting, ikke sant, Sine? Ja. Så da er vi ute og går en liten promenade. Det er ikke kveld. For oss er det kveld. Ja. Altså, vi har jo sovnet i 10 timer hver kveld. Opp igjen klokka 7 da, men stemmer på. Det er masse hoteller langs den lille strandvegen. Har du reklamebåt da. Ja, ja. Du vet du er et turistområde der. Og vi gikk, og vi gikk, og vi gikk, og vi gikk. Deilig ut å gå litt. Shopping! Ikke sant, Stine? Ja. Svidde noen kroner på Sephora, da. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 37. Hva var det du telte for nå? Teisen er så jævlig treig. Nå er vi oppe da. Da var vi nydusja og avslappet tilbake på hotellet vårt. Stine er litt frustrert. Hun står og klipper negler, er det det du gjør? Ja, jeg stenger ned håret. Hun stod og liksom sagt, å, vi mistet så mye hår. Men det var veldig dyr å vaske håret. Og så har jeg kjøpt meg en fotmaske på Sephora, så den sitter her og chiller med på bena nå. Er det digger lenge? Ja. Litt rart, men ganske deilig. Jeg har aldri tatt fotmaske før. Jævlig. Så her sitter nå jeg da. Tenkte jeg skulle spise litt. Stine kan alle filmene utenat. Vi tar nå straks kveld, ser litt Harry Potter. Kanskje vi kommer oss gjennom den uten å sovne, vi får se. Jeg har tatt av fotmaska. Det var deilig. I
morgen så reiser vi videre. Vi skal kjøre buss. Det kommer inn på tenkt. Så da sier jeg bare god natt, og så ses vi i morgen.